På fagsiden så ser vi jo da at strukturen med temainnganger aller først er den samme som vi har sett på for de lavere trinnene. Og så er det forslag da til annet innhold for nettopp norskfag for ungdomstrinn. Innhold til å jobbe med lesing, skriving, innholdspakke til grammatikken, tekstsamling osv.